skal handle om dyr nå, for vi skal straks møte katteeier Jeanette Burås. Hun krever fri fra jobb med sykt dyr, eller ønsker i hvert fall det da. 29-åringen har startet en underskriftskampanje fordi hun ønsker en lovfestet rett på fri dersom man har et akutt sykt dyr. Aller helst vil hun ha betalt fravær med bruk av egenmelding, men Arbeids- og inkluderingsdepartementet de sier altså nei til dette. Vi har fått katteeier Jeanette Jahr Burås hit til oss. God morgen og velkommen til deg. Jo, takk. Vi har også Henning Heitmann, arbeidsrettsadvokat i Sands advokatfirma. Velkommen til deg også. Takk. Til deg først, Burås. Fortell litt om din situasjon og din katt. Hva er det du ønsker å få forandret på? Jeg har jo ikke hatt noen problemer enda med min arbeidsgiver, men det jeg ønsker er jo en ordning sånn at de som har akutte syke dyr og ved uhell, at de kan ta dyret sitt til veterinæren uten problemer, uten å havne i problemer med arbeidsgiver. Da. Mm. Har du inntrykk av at det er et stort problem og en utfordring i dag? Det er nok ikke et stort problem hos de fleste, men det er jo et problem hos noen, og det er de jeg vil kjempe for. Og et akutt sykt dyr vil sikkert mange ha forståelse for at det må til veterinær, og så får man heller ta praten med arbeidsgiver etterpå. Men er det sånn at du også ønsker å ta dette enda lenger? At hvis dyret er litt pjuskt en dag, eller hvis dyret oppfører seg rart og er sykt, vil du også da ha muligheten til å være hjemme med sykt dyr? Uansett hvordan de oppfører seg, eller om de er syke, så burde de jo til veterinær. Og hvis veterinæren sier at de må komme inn, så vil de jo måtte det. Men i hovedsak så vil de at det skal være for akutt sykdom og når det absolutt må. Vi har jo fått med oss at altså, for å strekke det langt, så i en perfekt verden i dine øyne, så skulle du ønske at man kunne bruke egenmelding ved syk dyr. Ja, det hadde jo absolutt vært det beste, men ja. Jeg tror det er ganske lang vei å gå dit. Ja. Så i hovedsak så uten lønn med det første. Ja, men kanskje i en enda mer perfekten, til og med lønn. Ja. Ok, Heitmann, hvor langt unna er drømmen til Burås her? Å få dette lovfestet, det tror jeg er veldig, veldig langt unna. Ja. Det er veldig mange gode formål som arbeidsgivere bør ta hensyn til, syns forskjellige grupper, og jeg tror dette er et formål som ligger langt ned på listen over hva som blir lovfestet. Mm. Husk på at blir det lovfestet, så skal det gjelde for alle virksomheter i hele landet. Og det er veldig mye forskjellige typer virksomhet. Veldig mange forskjellige hensyn å ta. Mm. Og en del arbeidsgivere opplever at alle sånne rettigheter blir utnyttet til det maksimale av enkelte personer i staben. Mm. Og da er det jo viktig at man heller har en god dialog da, med arbeidsgiveren sin. Mm. Og at man har at man får en forståelse for behovet, og at man også strekker seg litt som arbeidstaker på tilbudssiden i forhold til hvilke behov arbeidsgiver har ellers, så får man dette til. Jeg tror det er et veldig marginalt problem. Og når det gjelder sånne nødrettssituasjoner, så er det nok en generell reservasjon for det generelt at nød bryter lover. Og det betyr at man kan tillate seg å dra til dyrlegen i akuttilfeller. Mm. Men sørg for å gi beskjed til arbeidsgiveren. Mm. En del gir ikke beskjed. Nei. Da blir det mye vanskeligere. Mm. Så det å ha god kommunikasjon tror jeg er mye av løsningen. Det er allerede en ordning der i akutte tilfeller. Ikke lovfestet. Ikke veldig tydelig. Nei. Det er en generell en generell rettsreservasjon for nødrettssituasjoner. Så også innbefatter dyr? Ja. Ja. Og da må man veie hvilke hensyn skal være tyngst. Mm. Arbeidsgivers behov for at de er til stede akkurat da, eller dyrets velferd. Mm. Er du enig i det at det kan i mange tilfeller ordnes ved å ta en samtale med sjefen sin? Tror du at det er nok? Selvfølgelig. For mange så er det det. Men jeg har jo hørt om tilfeller hvor folk har fått ugyldig fravær og skriftlig advarsel, for selv om de har hatt en god dialog med sjefen. Mm. Men heldigvis så har de jo egentlig da valgt å ta dyret til veterinæren allikevel da, og ta advarselen. For du har startet en underskriftskampanje for å få til en rett til å være borte fra jobb i akutte situasjoner og med syke dyr. Ja. Hva slags tilbakemeldinger har du fått? Har du fått mange underskrifter? Sist jeg sjekket så var jeg oppe i 1000. Og jeg synes det er ganske bra, men det må nok mange flere til. Ja. Men jeg har fått veldig mye bra tilbakemeldinger, og det virker som at folk virkelig vil ha dette inn. Så hva med tilbakemeldinger av den negative sorten? Har det kommet noen sånne også, kanskje? Det har kommet en god del negative også, men mange av dem er jo folk som tror at dette her skal være med lønn. Ja. Så de er jo egentlig enige når de sier uten lønn. Ja. Men ja.
For Heitmann, regelverket i dag det faktisk ganske strengt. Man har ikke engang rett til fri fra jobb i ektefelles begravelse, fortalte du meg i sted. Ja, skal man virkelig gå på ordlyden i arbeidsmiljøloven, så er det sånn. Ja. Men mange arbeidsgivere har tariffavtaler som gir permisjonsrettigheter. Man har personalhåndbøker og rutiner og ordninger som gjør at man imøtekommer disse behovene. Mm. Og så er det jo bare å spørre ledere i de spesielle tilfellene hvor man har et velferdsmessig behov for en permisjon eller en fri, så får man stort sett det. For det å endre på dette lovverket, det sitter tydeligvis da ganske langt inne nettopp fordi da skal det gjelde alle, er det sånn? Da skal det gjelde absolutt alle, og det blir en forpliktelse som alle arbeidsgivere må akseptere. Mm. Og da tror jeg det er mange andre behov, som for eksempel det du nevner der, som vil bli lovfestet før dette. Mm. Så det pågår også en diskusjon om å få bruke egenmelding og være hjemme med egne syke eldre foreldre, for eksempel, for å sammenligne med det, som fortsatt ikke er. Nei, du har krav på fri i formiddelse med pleie av pårørende i livets sluttfase, men det er jo også begrenset. Mm. Og dette forteller jo noe om hvor vanskelig dette er å få, hvertfall som en lovendring og en rett. Gir du opp nå, eller vil du fortsette kampen? Nei, jeg gir ikke opp. Jeg må fortsette til vi får dette til. Så den vil nok være en langvarig kamp, men den må jeg bare stå på. Mm. Da takker jeg for at dere kom begge to. Jeg er Jeanette Jahr Burås og Henning Heitmann for å prate mer om jo et viktig tema. Dyr er det mange som er glad i kjæledyrene sine, og de bør få den beste behandlingen av oss som eier de. Takk skal dere ha begge to. Takk.